Jeg drar ikke til Oslo sentrum med mindre jeg må. Det er mange av oss i min situasjon som holder oss hjemme. Vi frykter samfunnsblikket fra menneskene i gatene, som måler oss opp og ned i rullestolen og lurer på hva vi bidrar med til samfunnet. Julen er en tid for håp og drømmer. Jeg drømmer om et samfunn der ingen blir sortert bort, og ingen skal måtte forsvare sin rett til å leve. Jeg håper at du også deler denne drømmen.